dere ser rundt her nå, så er det mange paletter med stål som står på gulvet. Og det har vi da kjøpt inn for å sikre oss nå med vanskelige leveringstider. Tidligere så sto alt bak her i sine faste plasser. Nå er gulvet fullt av stålplater. Vi begynte i begynnelsen med litt sånn stiger, tørkestativ og flaggstenge og diverse. Til begynnelsen med 70-tallet, da gikk vi over til tilhengere. Og da, siden det, så har det vært hovedprodukt, og i dag er det vel så er det eneste produktet vi produserer. Vi er i dag den klart største tilhengerprodusenten i Norge. Tysse Mekaniske, vi har drevet med hengere kjempelenge, men vi har aldri opplevd det vi har opplevd nå under koronaen. Først opplevde vi at etterspørselen bare stupte totalt på grunn av koronaen. Og så opplevde vi det motsatte, at etterspørselen gikk til himmels. Veldig mange flere, spesielt i privatmarkedet, ønsket nye hengere. Og da ble det utfordringer med leverandørene som ikke klarte å skaffe oss nok materiale eller for høy pris. Hvis du ser på stål som vi skal få inn hit, så er utfordringen på stål at bilindustrien, tilhengerindustrien og de fleste gjør det utrolig godt på samme tid. Utrolig stor etterspørsel. Og da blir det konkurranse om akkurat de samme produkter. Og på grunn av det så får vi leveringsproblem inn. Hvis du tenker på leveringene fra Asia, så er det konteinere. Og der er det mangel på konteinere i Asia, så da begynner den å by på den prisen, og den øker 5-7 ganger. Og så er det ikke alltid engang vi klarer å få tak i en konteiner. Så det vi før bestilte på 2-3 måneder, må vi nå bestille kanskje 6-12 måneder i forveien. Det er en helt ny tankegang for oss i denne industrien. Så nå er det mye mer direkte dialog med leverandørene. Vi jobber mye tettere og langsiktige prognoser. Før kunne vi ringe og kanskje på 2-3-4 uker få nytt. Nå må vi kanskje allerede nå bestille det vi skal inn til neste sommer. Så det er veldig mye mer arbeid for å klare å få dette til. Og så er det utrolig stor etterspørsel etter våre produkter, både her hjemme og i Europa ellers. Så det er mange flere vi konkurrerer med om å få råvarene inn til oss. Nå er han klart, sant? Og skal pakke til bilen kommer i morgen tidlig. Så henter han 2 og 2 hengere på den måten. Så vi er veldig stolte av å ligge her på Osterøy, på Tysse. 70 arbeidsplasser, en fantastisk bedrift som en familie har bygd opp over 57 år. Og det er klart, når du er størst i Norge, du faktisk klarer å tjene penger og fortsette å vokse i denne industrien, satse på roboter, satse på ny fornybar industri, det er kjempegøy å være med på. Vi produserer godt og vel 10 000 hengere for året, og vi har rigget oss for vekst, sånn at vi er klar for de mulighetene som ligger foran oss i fremtiden.